Her ser vi litt av folkelivet i Lillehammer. En vanlig kveld under OL. Det ikke så veldig mye folk akkurat nå, men det brukbart. Dette tålplassen. Her hvor folk bruker å samle seg når vi har shoppet. Og bak her det altså gågata, hvor det skikkelig mye folk normalt sett. Det jo som sagt bra med folk nå. Dette de typiske frivillige medhjelperne under OL. Sånne drakter har de. Her ser vi en som scenemester her med walkie-talkie og alt som hører til. Og dette dokketeaterscenen Hulen, som jeg har holdt meg i stort sett under fakkelstafetten og her på scenen. Her ser vi en varmeovn. Det var viktig å ha her på scenen. Den varma godt i vinterkulla. Og så ser vi noe av kulissene her. Dette da eventyrskogen til kulissene overfor. Her ser vi Tone, en av danserne. Her da scenen fra torget. Her ser vi noen av fakkelfolket. Det blir en frem til alle sammen. Det bare fire som mangler. De gjør seg klare for Locket VG-show og dansing av floke og det som er. Det Sigmund som vinker til meg, og jeg vinker til han. Ja, her er det. Klokka halv seks, så vi skulle egentlig ha begynt. Det 7 minusgrader, ikke så verst i dag. Dette det tårnet som har telt ned alle dagene til OLs begynnelse. Det litt banditt i dag. Så han kan ta seg den der, ja, har vi en. Hei, Kyrre. Om du danser fint for oss? Som du alltid. Lydteknikeren vår. Are. Hei, Are. Hei du, hva begynner vi da? Hva? Da tar vi inn. Ja, da floka, vet du. Greit. Ja, fint. VG og aktiviteten på Lillehammer vil gjerne aktivisere dere litt og underholde dere litt en cirka en halv times tid. Og vi bruker som vanlig det OLs offisielle Seier er vår CD med OL-floka, og da venter vi at alle dere blir med oss og danser. Og dere som, hvis det noen av dere som ikke kan å danse nå, så ser dere her og prøver å lære der. Vær så god, OL-flokka, alle sammen. Ja, det lov å komme nærmere og bli med alle sammen. Vi tente OL-ille. Da hopper vi opp og ned. Thank you.
det bra. Klapp for hverandre. Nå vil vi i tillegg kjøre et OL-show. Det litt dokketeater og en del dans. Det tar 20 minutter, og etterpå så har vi to låter fra seierne våre igjen. Vær så god, bli med på, på VGs OL-show. Her har vi bodd i 15 dager. Den gråe brakken. Og dere har det bra i dag? Veldig bra. Siste dag av OL. Hei, Vilde. Velkommen til Lillehammer. Ja. Ja, nå står jeg rett på utsiden av hotellet. Eller hotell og hotell, det provisorisk. Dette et industriområde. Og her det altså busseoppstillingsplasser for alle skyttelbussene og rutebussene i forbindelse med OL. Det OLs siste dag, og femmila har startet. Vi skal en tur opp til Birkebeiner stadion sammen med Vilde og Kjell Arne. Elmo i møte. Som vanlig. Her har vi inngangspartiet. Så vi nederste vinduene er frokostsalen hvor vi har spist. Inne i hjørnet der til venstre så er inngangen til resepsjonen. Her oppe ser vi Lillehammer kirke. Hvor det har vært masse konserter. Zoomer vi inn her så ser vi lysgårdsbakkene. Den store og den lille er litt skjult da, bak trea der. Der har det vært hopprenn. Og Espen Bredesen og Jens Weislog tok hvert sitt gull. Og inn i stadion kommer Jørgen Kapol. Vilde! Bak der kommer Sami Rinne fra Finland på nummer 10. Frankrike, og da det Repo som kommer til å ta ledelsen her etter to runder. You best time where it's due now for Finn Repo. After two left, 33 points for 3 mål. Heia! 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 Nei, det var ikke spin-off. Det nummer 43. Det går av hjelp fra Belarus. Der kommer kjempen fra Kazakhstan. Og nå det ikke det sånn. Finn går for gullet. Han går for gull. Det eneste som teller. Han har sagt tidligere, jeg har så mange sømmeradier at jeg kan bade i dem. Men... Det er King and I. Kristen og Bjørn kan få noe hjelp av Vegard. Var de ihop der ute? Ja, det er... Begynne å svaje litt lenger ned i bakken. Og han har nå åpnet etter oss. Samtidig ser vi at Obukhov fra Belarus han tar ledelsen av foran Sami Repo med 42 sekunder. Nå, men situasjonen kan oppstå. Lure, byt å merke kjøret, for det omtrent samme avstand som det var her inne. Og Kazakhstan har gått inn som fjerde mann, og vi skal vel snart kunne vente på en løper som Alois Stadlobefern. Stand over som fortsatt henger bra med. Han...